Men det er jo mye bær her da. Tror du det kommer til å komme alt på en gang det her, eller? Jeg tror kanskje det kommer ganske mye på en gang, men ikke alt. Det går ikke, men det blir mye nå fremover. Er det greit å plukke dette, eller hvor fort går det? Det går, for meg så går det fint. Og for de to som hjelper meg der nede, lenger nede, de er ganske kjappe og flinke og plukker veldig fine jordbær. Så jeg har veldig god tro på at dette skal bli bra. Jeg våkner babyen også. Ja, for du har feilberedet litt med mannskapen her. Ja, har de. Våren sin, sommeren sin skyld. Sommeren som kom for tidlig, og våren som kom for sent. Så det skjer jo aldri. Den kombinasjonen treffer. Så. Men i løpet av uka nå så har jeg en del folk, og da skal det gå noe bra. Mm. Nå som blir størrelsen på jordbæret i år da? Forløpig så er den ganske fin. Så hvis det blir litt kaldt kommer nå, så tror jeg det skal holde seg. Men sånn som det har vært de siste dagen, så hadde det kanskje vært litt for varmt. Og da, med sånne temperaturer, så blir det litt små da.